I dag så skal vi gjøre det fryktelig enkelt og fryktelig godt. Vi lager en brandy og cola. Og selvfølgelig så skal vi nok en gang tilbake til disse signature-mixerne til Coca-Cola. Med brandy så har jeg lest meg opp på Coca-Cola sine egne papirer om dette her, at Herbal, urtekolaen, skal da passe veldig godt med en brandy. Og brandy og cola tror jeg er veldig utbredt i USA. Litt usikker der, så ikke hold meg ansvarlig for den. Men de blander i hvert fall bourbon og cola, som er veldig vanlig, eller Jack and Coke. Men den gangen her så skal vi lage brandy og cola. Så vi trenger en brandy, og da har jeg valgt å bruke en Pettersen, som er en norskeid brandy. Jeg tror det er Jan Pettersen, som valgte ut noen fat nede på, jeg tror den er spansk, i Spania, som de har produsert frem til spesielt til norske ganer. Den er helt utrolig god, så vet vi det. Highball, is. Fire centiliter brandy. Her kan du også bruke konjakk hvis du vil det. Og så fyller vi opp med colaen. Og da bruker vi Coca-Cola, som sagt, sin signature mixer, Herbal. Jeg innbiller meg også at de har en hashtag som heter AfterDark, tror jeg, kanskje. Don't hold me responsible. Husker ikke. Men i hvert fall, signature mixers. La meg ta og smake på den først. Oi. Åh, smaker sitron. Eller, ikke sitron, men her er denne. Jeg ser ikke en dritt. Lemongrass, ja. Dillseed, hops og... Nei, det greier jeg ikke å se. Vent da, vi finner ut da. Tagetes, vet jeg ikke hva er for noe. Det er godt i hvert fall, men vi prøver. Rører vi litt grann. Og da er det vel bare en ting å si da. God helg og skål! Igjen, kos dere, trekk med måte og skål!